Have you met Robin? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til How I Met Your Podcast, episode 15 I sesong 6 for historien om Honey! Fordi etter begravelsen til Marvins far har vært, så ble Marvin værende I Minnesota. Marshall ble værende I Minnesota, ikke Marvin. Marvin, eller Marvin nå egentlig, han ble værende I graven. Marshall, venter jeg. Marshall skal være hjemme og passe på mora. Ja. Men det kan godt hende at Marvin også var passet på moren, åndelig. Det vet vi ikke. Men uansett, Robin ringer til han for å spørre og fortelle han om siste nytt. Og Zoe spør Ted om hun... Nei, hun... Faen, så dårlig jeg var I dag, da. Zoe spør om Ted vil gå på date med den pene kusinen hennes. Og det går litt lang tid mellom at gjengen ikke ser Zoe på lenge, og Ted ringer henne og sier at de savner henne, og at de må henge snart igjen. Og, by the way, du skylder meg en date med den hotte kusinen din. Zoe blir overrasket at Ted fremdeles har lyst til at hun skal sette opp en date. Men hun gjør jo det. Og når vi får møte henne, så hun kjempepen. Hun her blir jo spilt av Katy Perry. Så da vet lytterne det. Og ingen husker hva hun heter, så det kan henne bare for Honey. Og det fordi at hun sier ting som gjør at du får lyst til å si... Honey. Yes, og da har jeg noen eksempler. Og det my apartment building is so safe. My landlord, he even installed a security camera in my shower. Og da kan jo... Honey. Maybe I should feel weird about giving a stranger my social security number. But the guy is Nigerian prince! Oh, honey. I just had a great TV audition behind the KFC where the producer works on the weekend. Oh, honey! Long story short, I'm gonna be on Lost. Oh, honey! Det var så herlig. Ja, det det. Og barnet vil også ha honey, og Ted gir henne. Ja, og det liksom, her straw was pointed at me, og da liksom, wow. Da har vi Ted som sier, okay buddy, se. I said her brains out, but somebody obviously already did. Se, det liksom, denne, hva heter den nå igjen, tabben, den pointa mot deg, oh my god. Oi, shit. Nå ble det hett her inne, merker jeg. Ja, Ok, men, Jeg må åpne vinduet, jeg. Familien til Marshall overlytter av samtalen mellom Marshall og Robin. Og Ted inviterer Barney, Robin, Lily til en intervention om hans følelser om Zoe. Og Marshall får en ny telefon. Det Barney. Hans historie litt annerledes. Han får et virke som at Honey var drittent på han fra starten av. Barney forteller at Zoe klemte han når hun fant ut at Ted ikke lå med Honey. Da skjønner da Marshall at Zoe forelsket I Ted. Og Marshall ringer Ted for å snakke om Zoe. Og Ted forteller at han har avsluttet vennskapet med Zoe. Lily ringer Marshall og sier at nå hater de Ted, fordi Ted sa at grunnen for at de ikke kan være venner mer, fordi at Ted sa at Lily hater henne. Noe som da gjør at hun sier at det Robin som hater henne, som igjen sier at det Marshall som hater henne. Og så får han Marshall en telefon fra et ukjent nummer. Han tror det Zoe, men det viser seg at det Honey, og hun forteller at Barney fikk et sammenbrudd hos henne, fordi han prøver å få kontakt med faren sin. Marshall forteller at han terapeuten til Zoe,
for at hun da skal fortelle hva Zoe går igjennom. Og hun har gått gjennom en skilsmisse med The Captain, noe som betyr da at Zoe liker Ted, Ted liker Zoe, men Ted vet ikke at Zoe er singel. Så Marshall ringer Ted, og så ringer han Zoe, og får de til å fortelle hva de føler. De kysser, og Marshall ringer en nabo som forteller hva de gjør. Og sånn blir Ted og Zoe et couple. Ja, og så Barney ringer jo fra et skjult nummer. Og da liksom sånn, I don't have this number, what the fuck? Og bare sånn, disposable cell phones. I get one, have some fun with it, dump it, and then I get a new one. And then I do the same to my phone. Akkurat. Det er så Barney! Og det liksom, det gir så mye mening at Barney vil liksom ha et liksom ha et skjult nummer. På grunn av at når han ligger så mye rundt, da er det litt dumt bare at alle de han har lurt har nummeret hans. Ja. Fordi det er noe som virkelig må hate his guts, you know? Det er det garantert. Jep. Når Marshall er hjemme hos seg selv, så får jeg litt sånne karantene-vibes. Ja. Han er på en måte i karantene, han da. Det er han. Og så lurer jeg på, hva var det han i egentlighet? Hva navn hadde hun hatt om hun ikke hadde hette Honey, som hun da hette på denne her da? Det er liksom, hva passer Honey å hette? Det vet jeg ikke. Vi kan jo prøve et kjapt lite Google-søk. What was Honey in How I Met Your Mother's Real Name? Ja, og når Judy tar og roper i telefonen, he's gay! det var liksom så nydelig. Altså, mom! Sorry! Det er så barnslig. Eller er familien? Jeg er barnslig, egentlig. Nei, vi får ikke vite navnet hennes. Ok. Men, Hva synes du passer? Hva synes du selv at du passer? Kanskje noe sånn som... Emily, kanskje. Ja, noe sånn kanskje, ja. Det er vel ikke noen som heter Emily der allerede? Det tror jeg ikke. Men da kan vi vel egentlig bare hoppe videre til Shame Game, karakter, you name it? Ja, jo. Word up! Og her har jeg på Wall of Shame, så har jeg Robin. Du har det. Jeg vet ikke hva jeg har, for jeg må finne mine notater. Notates. Så hvis... Bare bear with me, folkens. Bear with me. Her er det. Jeg har Lily. Jeg har ingen grunn for det. Ja, jeg har ikke noen grunn når det kommer til Robin. Begge de to, jeg tror det er satt imellom de to, liksom. Ja, men skal vi bare ta Lily, da? Ja, vi kan ta Lily. Det hadde hun sikkert likt. Det var ikke sånn, nei. På game så har jeg Ted. Rett og slett fordi han... tar og utnytter ikke en hjernedød dame, sånn som Barney gjør. Yes. Fordi han vil ha Zoe. Jeg har Marshall, fordi han holder styr på alle selv om han sitter hjemme i karantene, men bare sier at det er det han gjør. Altså, han får Ted og Zoe til å bli sammen, så liksom... Det er sant. Han er veldig god på den måten, og detektiv Marshall. Og bare... Ja, det er sant. Vet du hva? Vi kan gi den her til Marshall, faktisk. Yes. No, det er liksom... Marshall kommer ikke til å få hver eneste resten av sesongen, bare fordi bare... Dette er ikke noe mer til faren er død. Dette er liksom... Nei. Det er med over nå. Det kan gå til at det er det siste Marshall på kanskje 10 sesonger. Selv om det ikke er 10 sesonger igjen, da. Ja, men det kan være at han ikke får noe mer, liksom. Det kan være. Det kan gå til det. Legendary moment. Og, ja, var du? Når Marshall... når Marshall forklarer om hvordan alt henger sammen med Ted og Zoe. Ok, ja. Mens jeg har Barney som bryter sammen foran Honey. Den er hun bare,
who's your daddy? I don't know! Og så har jeg en ekstra her. Uten, okay. Liksom, og det Barney som summerer opp natta med Honey. Den hadde jeg som bonus. Hvis du hadde den her. Ja. På karakter, der har jeg lagt meg på, hold dere fast. Ikke en tier, men en nier. Jeg har lagt meg på en tier, på grunn av at jeg synes at denne her denne episoden synes jeg er egentlig ganske sterk. Og det går veldig langt nedover. Videre i sesongen så går det ganske sånn nedover på en del episoder. Så dette er liksom... Dette er det siste skriket for min del, liksom, som er denne top-notch. Fordi det er romantiske greiene mellom... Det er jo en hel love story mellom Zoe og Ted, summert opp på en episode. Og så digger jeg det her med liksom alt der detektiv, hvordan alt mulig henger sammen, og skal liksom få alt sammen. Og samtidig så får jeg litt mer... Når man har mer karantene-vibe, når man nesten bare tar og liksom tenker tilbake på tiden man ikke var det, og liksom... Det er flere sånne momenter, da. Ja. Men skal vi ta og legge oss på en 10-er da, eller? Jeg vet ikke, fordi liksom... Ok, nå kommer en liten spoiler til folk, så hvis du ikke vil høre spoiler, hopp frem 10-15 sekunder. Jeg har en 10-er senere, så jeg vet ikke om vi skal legge oss på en 10-er her også, men... Det gjør ikke noe om man har litt flere, har de. Ok, nå er spoiler ferdig. Ja, ok, vet du hva? Jeg kan bli med på en 10-er. Yes. Det er ikke så mye som skylder denne her episoden. Jep. Så det liksom, man må ikke tenke over at, det og det kommer senere. Det må man må se på episoden for seg selv. Så en sesong kan jo egentlig ha bare 10-året for den del. Hvis det bare har gode episoder. Det hadde vært fantastisk hvis det hadde skjedd, men det kommer det neppe til å skje. Jep, og nå er vi på 8,8. Ikke noe flere, ikke noe mer kompliserte tall, liksom. 8,8. Er det 8,8000, eller er det 1,1,1,1,2,2,2,2? 8,8, og så er det bare masse evig med nuller for bak, hvis du vil. Ah, nydelig. Yes, det er et nydelig tall, nydelig tall. Nydelig tall, og noen som også er nydelige, det er jo... The Platinum Boys. Yes, with the Platinum Boys. Yeah. If you meet a chick that your buddy tampered with, you must never approach her with a 10-foot stick. These are just a few rules that we have as dudes, ones we'll never ever break. It's the bro code. Article 127. A bro never wears two articles of clothing at the same time that bear the same school name, vacation destination, or sports team. Yes. Ja. Yeah. Det var spesielt. Hvorfor det? Nei, si det. Det vet jeg ikke. Hurra, Broker. Vi får spørre Neil Patrick Harris. Det får vi. Slide into hans DMs. Det får vi gjøre. Men nå er vel dagens sending ferdig? Ja, vi er... Det er over for denne gang, så beklager jeg til dere som hadde håpet at det var litt mer, men nå er vi faktisk på vei til ende. Takk for at du hørte på oss, enten om du hørte på oss ifra vinduet, eller om du hørte på oss i opptak på YouTube, Spotify, iTunes, din favorite, podcast-app, unnamed, hvor enn du liker å høre på podcast. Yes! Ta og sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordmed.no. For der kan du snakke med meg og Mathias og hundrevis av flotte andre galtorte elever.
Du kan spille med oss, chatte med oss. Kanskje du finner en ny venn i introduksjonsrommet der du kan dele dine felles interesser. Eller kanskje du finner din platinum boy, girl, you name it, the one, inne på dating room vårt. Oh yes. Så med de velg da skal vi si at jeg er Mathias. Og jeg er enda Robin. Og dette her har vært historien om How I Met Your Podcast og historien om Honey. Honey. Denne episoden på norsk hadde vel vært å honning.